Vi stanset forrige sesjon med å se på kronologien når trengselstiden begynner og når den første samlingen i vantro vil skje, og vi så hvordan denne samlingen av Israel i vantro vil skje før trengselstiden begynner. Det så vi da i Sefania. Men tre ting som jeg gjerne vil stanse for nå resten av denne dagen, eller en stund fremover, det er: når starter trengselstiden? Og det andre, dette med Israels tredje tempel. Når skjer den byggingen av det tredje tempelet? Og det tredje, når skjer invasjonen av Gog og Magog, som da beskrives i Esekiel kapittel 38-39. Og vi skal se hva vi kan finne i Bibelen, profetiene, om akkurat dette. Og da er det klart at først leser vi Daniel, kapittel 9. Profeten Daniel er jo storeviseren på Guds profetiske klokke. Det er den som viser liksom hvor langt er det kommet. Det er ikke den som flyr rundt en gang i timen, lilleviseren. Men det er den store. Og det er jo betegnende at noe av det første du lærer i det teologiske studiet, når du kommer inn på det gamle testamentet, det er at profeten Daniel, han levde jo ikke i Babylon på 500-tallet, fra 500-600-tallet før Kristus. Men profeten Daniel, han var en journalist som levde under Makkabertiden, ca. 165 før Kristus. Ok, Jesus har jo for alltid parkert den teorien der. Kom Lots hustru i hu? Og som profeten Daniel har talt. Alle disse miraklene og hendelsene som står så sentralt i endetiden og i forståelsen av Bibelen, har Jesus bekreftet. Og Jesus snakket faktisk om nettopp det som vi skal inn på her. Ødeleggelsens vederstyggelighet, som Jesus sa, som profeten Daniel har talt om. Men la oss lese. Daniel 9, fra vers 24 til 25. 70 uker er til fastsatt for ditt folk og for din hellige by, til å innelukke overtredelsen, til å gjøre slutt på syndene, til å gjøre soning for misgjerning, til å føre fram evig rettferdighet, til å besegle syn og profet, og til å salve det aller helligste. Derfor skal du vite og forstå at fra ordet om å gjenreise og bygge opp igjen Jerusalem går ut, inntil Messias, fyrsten, kommer, skal det være 7 uker, og 62 uker. Gaten og vollgraven skal bli bygd igjen, men i tider av trengsel. Etter de 62 ukene skal Messias bli utryddet. Ingenting skal han ha. Folket til en kommende fyrste skal ødelegge byen og helligdommen. Slutten på det skal komme med en flom. Inntil enden skal det være krig, ødeleggelse er fast bestemt. I en uke skal han stadfeste en pakt med de mange. Midt i uken gjør han slutt på slaktoffer og grødoffer. På avskyelighetens vinger skal det komme en som ødelegger. Det skal vare inntil den fastsatte enden skal bli utøst over den som ødelegger.
Daniel kapitel 9, fra vers 24, forteller om 70 uker. Og måten dette er formulert på hebraisk, 70 syvere, står det egentlig. Men 70 ganger 7 år, altså 490 år, er tilmålt ditt folk og din hellige stad, altså Jerusalem. Det gjelder jødefolk. Og det er vanlig at man setter starten og disse 490 årene i da Kyros ga ut sitt edikt. 445 før Kristus. Og de første 483 år av disse 490 er oppfylt i historien. Og ble avsluttet ved Kristi komme. Det er indelt sånn. Først 7 uker, 62 uker, altså 483 år. Den siste uka, hvis man skal tolke dette bokstavelig og ikke billedlig, så må dette ligge i framtiden. Jerusalem ble ødelagt år 70 etter Kristus. Det var folket til en kommende fyrste. Romerne ødela Jerusalem. Og så står det fra vers 27, i en uke skal han stadfeste pakten. Altså, det vil være en spesiell hendelse som markerer begynnelsen på den siste uken. En hendelse som markerer starten på den 70. Åruken. Og svaret finner vi altså her. Det er ikke menighetens bortrykkelse som markerer starten på den 70. Åruken. Dette er faktisk litt viktig å holde fast ved. Det er ingen, slik jeg tolker profetordet, venter vi ikke på noen tegn før menigheten skal løftes opp i skyen og møte Herren. Og der har vi det synet som var vanlig tidligere, nemlig Jesus kan komme når som helst. Vi kaller det for Jesu immanens, at han er her. Han kan komme når som helst. Det egner seg lite til å skremme med. Men det egner seg mye til å trøste med. Trøsta hverandre med disse ord. Så jeg finner altså ingenting i Bibelen som sier at det er menighetens bortrykkelse som markerer starten på Daniels 70. Åruke. Eller begynnelsen på trengselstiden. Derfor kunne Paulus si, de døde i Kristus skal først oppstå. 1. Tess 4. Deretter skal vi som lever, som blir tilbake inntil Herren kommer, løftes opp i skyen for å være med Herren. Så derfor, vær rede, hver tid og stund, for Jesus kommer. Det er vårt håp, vårt salige håp. Men som sagt, det vil være en spesiell hendelse som markerer starten på den 70. åruken, og starten på trengselstiden. I disse versene, 26 og 27, så finner vi noen begrep. En kommende fyrste. Det var altså ikke den fyrsten som ødela Jerusalem i år 70. Det var det romerne som gjorde. Det var folket. Men den kommende fyrsten, han, og så er det vers 27, i en uke skal han. Og da tror jeg at dette han i vers 27 peker tilbake på den fyrsten som kommer ut fra Romerriket. Han skal stadfeste en pakt.
Med vem? Med Israel. Antikrist vil stadfeste pakten, en 7 års fredspakt med Israel. Det kan være en militær årsak til det, at antikrist kommer og inngår en pakt med Israel og garanterer Israels trygghet. Altså de siste 7 årene av Daniels 70 åruker begynner med en avgjørende hendelse, signeringen av en 7-årspakt mellom Israel og antikrist. Noen ganger tenker vi at Israel vil ta imot antikrist som sin messias. Jeg ser vel egentlig ikke noe spor etter det. Det kan være noen antydninger. Men jeg tror først og fremst at denne pakten vil være av militær karakter. Og at det vil sikre Israel fred og trygghet. Og det er den hendelsen som betegner begynnelsen på trengselstiden. Den markerer begynnelsen på den siste uken av Daniels 70 år uker. Og som jeg sa, bortrykkelsen kan skje når som helst. Jeg tror at bortrykkelsen vil skje før antikrist står fram. Jeg venter, takk og lov og pris, ikke på antikrist. Jeg venter på Kristus. Med denne hendelsen markerer altså starten, signeringen av 7-årspakten. Daniel 9 er hendelsen sett med menneskers øyne. Inngår en pakt med en som kan garantere Israel militær sikkerhet og trygghet. Men fra Guds side fortoner denne pakten seg helt annerledes. Jesaja 28 gir oss Guds perspektiv på denne pakten. Hør derfor Herrens ord, dere spottere, dere som hersker over folk i Jerusalem. For dere har sagt, vi har sluttet en pakt med døden og gjort en avtale med dødsriket. Når den susende svøpen farer fram, skal den ikke nå oss. For vi har gjort løgnen til vår tilflukt, og vi dekker oss under falskhet. Derfor sier Herren dette, Gud dette, se, jeg legger en sten til grunnvoll i Sion, en prøvet sten, en kostbar hjørnesten, en fast grunnvoll. Den som tror, haster ikke. Jeg skal gjøre rett til målesnor og rettferdighet til loddesnor. Hagle skal feie bort den tilflukten de har av løgnen. Vannene skal skylle over når skjulestedet, over skjulestedet. Deres pakt med døden skal slettes ut. Avtalen dere har med dødsriket skal ikke bli stående. Når den susende svøpen farer fram, skal dere trampes ned. Hver gang den farer fram, skal den rive dere bort. For morgen etter morgen skal den fare forbi, ved dag og ved natt. Bare redsel skal dere få ut av budskapet. For sengen er for kort til å strekke seg i, og teppet er for smalt til å dekke seg med. Herren skal reise seg som på Parisimfjellet. Som i Gibeondalen skal hans vrede rase, så han kan gjøre sin gjerning, sin fryktelige gjerning, og utføre sitt verk, sitt fremmede verk. Derfor, vær nå ikke spottere, eller blir båndene strammet til rundt dere. For jeg har hørt fra Herren, herskarenes Gud, at det er fastsatt en utslettelse over hele jorden. Israel inngår altså en pakt med antikrist for å sikre sin militære trygghet og sikkerhet. Men Gud gjør kjent at det ikke er en pakt med livet, men en pakt med død. Det er ikke en himmelsk pakt, men en dødsrikes pakt.
Og i stedet for at Israel får sikkerhet, får de enda mer usikkerhet. Signeringen av denne pakten ligger altså i framtiden. Men det er to forutsetninger som må være på plass før trengselstiden kan begynne. For det første. Suverene stater som Israel inngår ikke pakter med hvem som helst. Derfor må altså antikrist være en anerkjent politisk maktfaktor før trengselstiden kan begynne. Da inngår Israel en pakt. Så kunne vi jo, dersom vi skulle ha spurt hverandre, hva som skjer, ikke minst i Europa i dag, og i verden i dag. Utviklingen i retning av en verdensordning, en verdenshersker. Men denne verdenshersker må altså være en anerkjent maktfaktor før Israel kan inngå en pakt med den personen og den enheten. Det andre, oppfyllelsen av denne profetien forutsetter at det finnes en jødisk stat med en jødisk regjering som kan inngå en slik pakt. Dette var bare tilfelle etter 1948. Så etter 1948 ser vi at den delen av forutsetningen for profetiene er innfridd. Så vil man se hvordan antikrist blir en maktfaktor før den pakten kan inngås. Altså, da har vi delkonklusjon nummer to. Bibelen forutsetter at det vil være en jødisk stat før trengselstiden. Derfor er den moderne staten Israel har en plass i Bibelens profetier. Og menighetens bortrykkelse, som jeg nevnte, er altså ikke avhengig av når trengselstiden begynner. Men slik vi forstår profetordet, vil bortrykkelsen definitivt finne sted før antikrist står fram og før trengselstiden begynner. Dersom man ser det på en annen måte og plasserer bortrykkelsen midt i trengselstiden eller etter trengselstiden, så blir det behov for en del billedtolkning av profetordet altså. Og det bør vi helst unngå. Så menighetens velsignede håp er ikke å vente på at antikrist skal stå fram. Han har ingen velsignelse. Det står jo det velsignede håp. Og vårt velsignede håp er at Herren skal komme i skyen og hente de troende til himmelen. Med herlighetslegen. Det andre vi skulle stanse litt for, det er når skal byggingen av det tredje tempel skje? Her er det jo stor forskjell i forståelsen av Bibelen mellom erstatningsteologene og oss som vil ha en bokstavlig utlegning av profetordet. Da hevder man jo at det tredje tempel, det er ikke et fysisk tempel som skal bygges. Men det er vår kropp, den hellige ånds tempel. Vi er jo et tempel for den hellige ånd. Selvfølgelig er det sant. Takk og lov, i det hele tatt. Det er jo absolutt sant. Det er en bolig for den hellige ånd. Men Bibelen forteller om byggingen av et tredje tempel. Hvor ødeleggelsens vederstyggelighet og alt dette skal skje. Og det er fire bibelsteder som bekrefter dette. Det første er Daniel 9, 27. I en uke skal han stadfeste en pakt med de mange. Midt i uken skal han gjøre slutt på slaktoffer og grødoffer. Ok. Offringene som jødene gjorde, hadde som forutsetning
at det var et tempel. Derfor må det bygges opp igjen et tempel, dersom offringene skal komme i gang igjen. Og her, ved begynnelsen av uken, eller før, så skal det bygges et tempel. Vi vet ikke akkurat når, om tempelet blir bygget når pakten med Antikrist inngås, eller om byggingen av tempelet begynner før. Men i alle fall, det en forutsetning at tempelet der, for at det som vi leser senere her, om vannhelligelsen av tempelet, skal finne sted. Andre stedet Matteus, kapittel 24. Det Jesus som sier det. Når dere da ser ødeleggelsens vederstyg avskyelighet, som profeten Daniel har talt om, stå på det hellige sted. Den som leser, han forstår det. Det fjerde skriftstedet, det er det tredje det, andre Tessalonikerbrev, kapittel 2. La ingen forføre dere på noen måte, for den dagen kommer ikke uten at frafallet først kommet, og syndens menneske åpenbart, fortapelsens sønn. Han den som står imot og opphøyer seg over alt som kalles Gud, eller som blir tilbedt, så han sitter som om han var Gud i Guds tempel, og viser seg selv som om han Gud. Og det siste finner vi i åpenbaringen, i kapittel 11, hvor han får høre, det ble gitt meg et rør av siv som lignet en målestav, og engelen stod fram og sa, stå opp og mål Guds tempel, altere og dem som tilber der. Men la forgården som utenfor tempelet være, og mål den ikke, for den gitt til folkeslagene, og de skal tråkke den ned, den hellige by, under fot i 42 måneder. 42 måneder betegnelsen på den store trengsel, siste del av Daniels 17 åruke. En tid, tider og en halv tid brukes også om den. Alle disse skriftstedene beskriver hendelser som vil skje i tilknytning til jødenes tredje tempel. Alle hendelser vil finne sted i løpet av denne tiden, og det kulminerer ved midten av trengselstiden. Og denne ødeleggelsens vederstyggelighet vil finne sted når Antikrist bryter pakten med Israel og setter seg selv i Guds tempel, i det aller helligste, utgir seg selv for å være Gud. Og alle som aksepterer hans guddommelighet, får dette merke, eller tallet, 666, eller 666. Og ettersom denne ødeleggelsens vederstyggelighet finner sted midt i trengselen, hvordan kan den da være relevant for den moderne staten Israel i profetiene? Det noe her som kan virke ganske umulig rent politisk. Men Israel har i dag kontroll over tempelplassen. Der hvor tempelet sto. Der står den moskeen nå. Den var litt for tidlig. Den kommer. Så det må altså skje et eller annet som muliggjør byggingen av et tempel. Et tredje tempel på tempelplassen. Om det vil skje før trengselstiden, eller når trengselstiden begynner, det kan det være vanskelig å si. Men uansett så vil tempelet stå der ved midten når pakten brytes. Da Israel ble egen stat i 1948, var Jerusalem delt. I 19 år,
I 1967, under seksdagerskrigen, ble Øst-Jerusalem, som er det bibelske Jerusalem, med gamle byen, tempelplassen, ble gjenerobret fra Jordan. Slik at Israel nå har herredømme over det. Nå er det jo ikke mye jødene og Israel kan foreta seg på tempelplassen før araberne og palestinerne setter i gang med sine intifadar og hva det er. Men i alle fall har ikke det vært mulig å bygge opp igjen dette tredje tempelet før 1967. Men det er nå, selv om det politisk ser ganske umulig ut. Men jeg tror faktisk på profetordet at det tredje tempelet skal bygges opp igjen. Da har vi den tredje delkonklusjonen. Bibelen forutsetter at det bygges et tredje jødisk tempel i Jerusalem. Derfor har den moderne staten Israel en plass i Bibelens profetier. Det er faktisk to aktiviteter som finner sted i dag, og som har med veldig interessante i forbindelse med dette med det tredje tempelet. Det ene er at det er en ideell organisasjon som kaller seg Temple Institute, som lager i dag møbler og utstyr til det tredje tempelet. Det ligger i det jødiske kvarter i gamlebyen i Jerusalem. Jødene vil jo ikke være uforberedt når dette skjer. Og det andre, meget spesielt, det er en jødisk organisasjon som kaller seg Ataret HaKohanim, som er lokalisert i det muslimske kvarteret i gamlebyen, og som lærer opp prester til å foreta offringer. Det er jo bare menn fra Levis stamme som fikk ta hånd om tempeltjenesten og foreta offringer under Moseloven. Og Levis stamme er også den eneste stammen som har bevart sin identitet opp igjennom historien. Og jøder med navn som Levi, Levi, Levin, Leventhal, Levinson og Cohen er medlemmer av Levis stamme. Men ikke alle leviter kan bli prester. Bare de som nedstammer fra Aaron. Og navnet Cohen er hebraisk og betyr prest. Ataret HaKohanim lærer også opp ortodoxe kohanim til å utføre offertjenesten på riktig måte. Slik at det kan være levitiske prester klare til å ta hånd om dette når det tredje tempelet blir bygget. Interessant. Det tredje og siste punktet vi skal se på. Når skjer invasjonen som beskrives i Esekiel 38 og 39? Det vi gjerne kaller for Gog og Magog. To ting skal vi se nærmere på der. Det ene er det Israel vi møter i Esekiel 38 og 39. Og det andre er stedet der de invaderende armeene blir tilintetgjort. Og vi leser først i Esekiel 38. Etter mange dager skal du mønstres. Ved årenes ende skal du komme inn i landet til dem som er utfridd fra sverdet. De er samlet fra mange folk på Israels fjell, de som lenge hadde ligget øde. De ble ført ut fra folkene, og nå bor de trygt alle sammen. Mot et folk som er samlet fra folkeslagene, et folk som har skaffet seg buskap og eiendeler, og bor i jordens navle. Det Israel som Gog og Magog og de allierte med han angriper, er altså et folk, en nasjon, som er samlet fra hele verden. Det er en nasjon som har bygget opp igjen ødelagte
byer som har lagt øde i mange århundrer. En nasjon som har blitt samlet etter at de har blitt forfulgt med sverdet. Dette har altså det folket som da bor i Israel, er et folk som er samlet fra vrede og til vrede. Ut fra sammenhengen her i Esekiel, så er det en tilbakekomst i vantro som har funnet sted, fordi det jødiske folk begynner å tro etter invasjonen. Så etter at Gud har tilintetgjort disse armene, så vender folket seg til Herren. Det som kan beskrives, eller det som beskrives her, kan kun være sant etter 1948. Så Gog og Magog kunne altså ikke angripe Israel før 1948, men først når folket var samlet fra alle folkeslagene. Det andre som vi skal legge merke til, det er det som står i kapittel 39, vers 2 og 4a. Jeg skal vende deg rundt. Det sies altså om de angripende armene. Jeg skal vende deg rundt og lede deg fram. Jeg fører deg opp fra det fjerne nord og fører deg mot Israels fjell. På Israels fjell skal du falle. Du og alle dine tropper og de folkene som er med deg. Uttrykket Israels fjell refererer jo til den sentrale fjellkjeden som utgjør ryggraden i Israel. Noen av de kjente bibelske stedene og byene ligger jo i disse fjellene. Fra 1948 og fram til seksdagerskrigen i 1967 lå ikke disse fjellene i Israel, men i Jordan. Nå omtales denne delen av Israel som Vestbredden. Men fra 1948 og fram til 67 hadde Israel ca. 5% eller mindre av disse områdene, disse fjellene, innenfor sine grenser. Mens resten tilhørte Jordan. Bare siden 1967 har disse fjellene vært en del av Israel. Så derfor kunne ikke disse profetiene oppfylles før 1967. Og jeg kan tenke meg at det er en eller annen åndsmakt som driver de som absolutt vil at Vestbredden skal tilhøre palestinerne. For at denne profetien skal oppfylles, så tilhører det Israel. Derfor, og nå kommer den fjerde. Bibelen beskriver et Israel som er samlet i sitt land fra hele jorden, før Gog og Magog med sine allierte angriper og faller på Israels fjell. Derfor har den moderne staten Israel en plass i Bibelens profetier. Så vi har sett på fire argumenter hvorfor den moderne staten Israel står sentralt i Bibelens profetier og omtales i Bibelens profetier. Og at den moderne staten i Israel er en oppfyllelse av profetordet. Bibelen taler altså om to verdensvide tilbakekomster for det jødiske folk. Den nåværende staten i Israel er på ingen som helst måte oppfyllelsen av alle profetiene. Men det er en oppfyllelse av noen av profetiene. Det er feil å tro at staten, den moderne staten i Israel, er en oppfyllelse av alle profetiene. Det er mer på Guds program, mens den moderne staten i Israel er oppfyllelse av noen. Det skal komme en trengselstid. Det skal komme en renselsestid.
Og jeg gleder meg til de 144.000. Åpenbaringen kapittel 7. Verdensevangelistene som sendes tilbake til de landene hvor de kom fra. Og som forkynner om Yeshua HaMashiach. Frelseren. Israels frelser. Hele verdens frelser. Og jeg gleder meg. Sannsynligvis ser vi det fra et annet perspektiv enn der vi er nå. Vi ser det nok fra et himmelsk perspektiv. Men når Åpenbaringen kapittel 7 med den store skaren som ingen kunne telle fra alle folkeslag over hele jorden, stå der innenfor Gud og prise Gud og lammet. Og Johannes, eller engelen spør, hvem er disse? Og Johannes svarer, du vet det, Herre. Og han sier, dette er de som har kommet ut av den store trengsel. Så midt i denne lytringstiden for Israel og omvendelsen til Messias, så har altså Gud tenkt å bruke dette folket som et innhøstningsredskap for folkeslagen. Så huset kan bli fullt, bryllupssalen kan bli full, og alle de som er der har del i den første oppstandelse, livets oppstandelse. Dagens moderne Israel har en sentral plass i oppfyllelsen av de bibelske profetier. Himmelske Far, vi takker deg for ordet ditt, som vi har fått dele med hverandre i formiddag. Takk at du våker over ditt ord, så du fullbyder det. Og at ikke et ord skal få gå av ordet som du har talt i det gamle testamentet, i det nye testamentet. Vi priser deg for din plan med ditt folk i Israel, og for din plan med ditt folk, menigheten. Amen.